I dag er det blir bra fest, så nå skal vi markere at vi ferger pusset opp i mange fine farger, at vi har fått kunst på veggene, og at koronaen snart er over, at vi skal leve litt normalt, så alt blir bra. Så nå er det regnbue og farger, alt som går an på en fest. Jeg heter Rune Bjerga, jeg har skikkelig gledet meg til dette her, og dette heter Alt blir bra, og det gjør det jo. Nå ser det faktisk ut som det faktisk gjør det, og det er kult å kunne samle oss på denne måten, små og store. Verdens flotteste kulisser som bare er helt naturlige rundt oss, det er bare så vanvittig deilig. Lysebotten er nydelig. Vi har hytta i Sirdal, så vi må ta den obligatoriske turen ned uansett en gang i år i hvert fall å se her ned. Men det er jo nydelig da, det er jo helt naturlige, flotte kulisser, bedre og finere enn det får du ikke. Og så er det jo litt sånn internasjonalt her, føler jeg, for her er det alltid masse forskjellige... Vi kommer jo fra Østen og Tau, så her har vi hele aspektet. Jeg tror de som kommer hit vil sitte igjen med et inntrykk av at det er en uslepen diamant. Her er det utrolig mye kjekt å finne på, mange fine turer, mye spektakulært å se, men også et utrolig sånn, god stemning, da. Særlig i dag med festival. Men stedet her har mye å by på, og det er nok veldig mange som ikke tenker på dette stedet. Så det må de begynne å gjøre. Ja, det er en fantastisk, fantastisk plass. Det er alltid noe som skjer, og det er alltid noe å gjøre. Og nå blir det jo flere og flere fine steder å bo også, sånn som her på Lysefjorden turisthytte, som er jo blitt en fantastisk fargerik sted. Hva tenker du om basehoppermiljøet? Hva har det betydd for plassen? Det har jo betydd veldig mye. Det er det som gjerne mange ellers i landet forbinder Lysebotn med, fordi at det har vært mange spektakulære bilder og historier herfra som gjør at folk har lagt merke til plassen. Men det er jo så mye mer, så du trenger ikke være basehopper for å ha masse flott å finne på i Lysebotn. Du som helseminister, hva tenker du om det å hoppe ut forbi fjellkanten på den måten? Det er jo et miljø som er ekstremt opptatt av sikkerhet. Og det er jo noe som jeg tenker at for de som det er riktig for, så er det jo en måte å bruke naturen på. Men det er klart at det er jo ekstremt viktig med sikkerhet. Og det oppfatter jo at dette miljøet har gått i bresjen for hele veien og sett sikkerheten som nummer en. Og så er det jo selvfølgelig en risiko, sånn som det er med den type sport. Så en kommer jo ikke utenom at det er en risiko, men sikkerheten er mitt inntrykk settes alltid først i det miljøet. Jeg er veldig redd for høyder, så det hadde ikke vært noe for meg, men det er jo et veldig nullutslipp friluftsliv, så det er jeg glad i. De bruker kroppen som motor og vinden til hjelp. Jeg hadde ikke turt, selv om jeg vet at de er veldig drilla og flinke folk som hopper, så er det ikke min type friluftsliv, men det er kult at de klarer å sette dette stedet på kartet også da, gjennom den aktiviteten. Men de må være forsiktige altså, det er farlig. Dette er en sang om en rega på en fjell. Hun fant seg en liten pinne med en flotte land. Det blir spennende. Jeg snakker spennende. Ja. Ja, det blir knallsjekk. Skal du opp og fata du også? Jeg hadde håpet ikke. Jeg vil ha opp Renate Hermansen. Ligger du og snakker for folk og sånt? Ikke det hele tatt. Nei. Ikke heller, faktisk. Gjør du så? Det er mye penger vi driter, for det er for å gjøre det. Nei, vet du hva? Renate, du kan jo fortelle litt selv hvordan du har gjort det, men du har jo virkelig satt farge på Lysebotn, og det er ikke bare, det er ikke nå, men det er for alt. Det er ekstremt mye du har gjort. Fargerikt. Det er jo ikke bare meg. Jeg har jo bare holdt på med bildene rundt her, men også vært med litt på fargevalget. For jeg traff jo, eller det er oppringt av Hilde, så står her borte, så er jeg ekstremt glad i farger. Og det var ingen farger som var sterke nok, eller kjekke nok, som måtte gå all in. Så det ble, resultatet ble sånn midt mellom meg og hun, tenker jeg. Så utrolig fint. Hun er så flink, altså. Et eller annet sånn der alvelandskap, et eller annet er utrolig fint, altså. Og reiste ut på havet for å se seg litt omkring. Men rega var ei rega.
visste ingenting. Jeg kan ikke beklare deg det. Et forhold som er one night, da gjelder reglene. Men hvis du tror det er et forhold som bare, da er det bare å gi gass. Og jeg sier tusen takk for meg i samme slengen. Hva skjer? Jeg har ikke fylt med meg nå. Jeg har lyden, men det er litt liksom sånn ting vi må ordne. Hallo. Hei. So the other boat is sinking. Jeg vet det. Men jeg kan hjelpe deg til hendene. Yes. Så kjører jeg under hendene igjen. Action, early in the morning. Action, better than coffee. Hva skjer? Synker du? Det er god stemning. Kom igjen, Mathias! Hvor var det steinbaser? Han er i byen, han er i retten. Han er tiltalt for å ha lagt bort hål i fjellet, så det likte de ikke. Så nå er han i retten og forsvarer seg. Det var bra? Ja, fantastisk. Kan jeg slappe av? Endelig litt ro i sjela, ikke sant? Ja. Vi lever, Tora! Vi lever! Toralf Bjørge kommer fra en fallskjermklubb og har holdt på siden 2018 med fallskjermhopping. Så har han fått litt lavhopping tidligere, så nå har jeg gått skrittet videre til fjell nå. Ja, Lars David Lund. Jeg har jo holdt på med fallskjerm omtrent like lenge som Toralf her. Jeg hadde mitt første basehopp i stad. Det var veldig gøy. Å, fy faen! Første basehopp. Første basehopp. Ja, jeg gråt som en liten jente når jeg landet. Det var helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Ja. Det største jeg har opplevd. Ja! Hei, jeg heter Kim. Jeg begynte å hoppe bas i 96, og jeg synes jo noe av det kjekkeste jeg har gjort, og så er jeg med å drive denne fantastiske klubben her. Nå har jeg vært i tingretten i Stavanger, eller i Sandnes, fordi at vi har visst nok brutt loven med å bore inn en 10 mm bolt oppe på fjellet. Vi mener jo at det er feil, fordi at i forvaltningsloven så står det vesentlig endring av landskap er forbudt. Og det har jo ikke vi gjort, sånn sett. Så det er en tvist der da. Så får vi se hvor de lander den her. Ready, go. In the right place to move.
Nei, vi jo her ute nå, også meg og Marte. Jeg heter Ronny, sammen med en gjeng på 21 ungdommer. Jeg har lyse bottomcampen her ute i år. Vi hadde den jo også i fjor. Kjempekjekke gjeng å ha. En ny gjeng i år. Det var fire som var med i fjor. Så det var godt tegn at de kom igjen. Men vi trives i lyse botten, ikke sant, jente? Ja. Ja, jeg Emma. Jeg Line. Og Camilla. Vi her på camp med turistforeningen. Ja, vi kom i går da, så i dag så har vi gått litt på tur og sånn. Ja. Og så stod vi på sånn søppbrett, og så badet vi. Ja. Ja. Det er veldig kjekt. Hva er det beste med Lisebåten? Det er utsikten. Det er veldig fint å se på. Det er sykt fin natur her. Og det er kjempefint vær. Og iskiosken baki her. Det er en Werner. Ja, Werner er best. Ja. Fina vær og bra vær. Jeg heter Werner Nilsen da, og såkalt turistsjef for campingen på Olav. Kule titel du har gitt han. Ja, turistsjefen. Turistsjefen. Turistsjefen for camping. Ja, ja, ja. Jeg liker titler. Ja. Fina vær og bra vær. Ja. Jeg driver jo her nede på kajen. Ja. Selv er fullt over is og kaffe. Fina vær og bra vær. Det som er, på grunn av covid, så blir vi ikke veldig mange da. I fjor var vi 30 stykker, ish. Vi gjorde 200 hopp, mot vanligvis 1000 hopp. Se på at vi ikke går i sjøen, og er det noen som går i sjøen, så stopper vi hopping til den personen er redda inn da. Ja. Det var ikke det her som var meldt. Nei. God morgen forresten. God morgen. Er du våken også? Good. Ja, mitt navn er Frode Johannesen. Jeg er fasenhopper, bashopper og diverse. Speedrider og hei og hå. Holdt på i 38 år med å flakse på himmelen. Jeg er født i Ålesund. Nå er jeg blitt i en ung alder av 57. Og ja, nå sitter vi her i Kjærag. Jeg har akkurat hoppet nullen. Ja da! Da tror jeg er på rett vei. Det vil si på vei til nullen. Jeg har ikke vært her på mange, mange, mange år. Så, men det har kjennes på noe, og det er det her. Om det er ned der eller bort der, jeg vet ikke. Jeg tror det er bort der. Men det er jævlig glatt her, så vær forsiktig å holde tunga beint i munnen. Nullen! Fire år siden jeg har vært der sist. Så alt er godt å komme tilbake. Skål! God morgen. God morgen. Hva tenker du om? Dag 1 av helibogien. Dag 1 var jo tåkete. Så det var ikke meldt det da. Nei. Sånn er det med TV. Det er typiske fjordene. Men det er jo typisk det her, vet du, når det er værskiftet. Ja, det er det. Så har regnet mye, og vegetasjonen er... Solen må jo brenne av litt mer. Ja, det er jo sett for at det... Ja! Okay. Men vi er såpass gamle i gamestene at vi kan bare chille, og så ser vi hvor det går. Jeg chiller alltid. Ja, jeg vet det. God morgen! God morgen! Ole Markus Rasmussen. Jeg kommer fra Pegasus helikopter. Og jeg er pilot her på
Helligbogen. Det er sånn det var når jeg hadde lysglimt. Ja, men jeg snakket med Henrik, og det er i hvert fall bedre til å øle. Ja. Du er optimistisk? Yes, I am. Yeah. Yeah. Of course. You could already see a bit of blue in the middle of the fjord. Været ble perfekt. Steppa av fjellet for første gang. We're going to do a quick brief on how to open the doors. God tur, gutter! Takk skal du ha! Nå er det veldig fint. Nå er det gang. Når det hylet der kommer. Ja. Three-way track, XSX. 20 sekunder. Filmer jeg? Tore Nagel her. Fylte 70 år forleden da. Ikke mange dager siden. 25 år og 6 dager har jeg vært clean, klinkende edru. Aldri brukt noe sterkere enn espresso. Og det drikker jeg en liter om dagen. Og så har jeg ADHD. Det har jeg hatt i alle år, men jeg oppdager det som 60-åring. Da ble det konstatert. Ok. Klare? Og jeg hoppet base siden 1999. Og jeg hører på de gamle. Som overlever og sier vær konservativ. En ting av ganger når du hopper base, og vær konservativ. Og jeg, altså når jeg er 70 år og jeg er raddis egentlig, men i base så er jeg konservativ. Og jeg har jo 1800 fallskjermhopp, og så har jeg jeg har kanskje 130-140 basehopp. Så jeg hopper ikke mye, ikke sant? Og nå har jeg ikke hoppet på flere år, jeg ble skadet. Rett der, for 2 år siden, og røyke korsbånd. Og når du ryker et korsbånd som gammel mann, så tar det seg 10 år å komme seg. Ja. Og så har jeg en lunge som er operert, så jeg skal ikke hoppe. Jeg skal egentlig ikke hoppe. Men det er ingen som kan stoppe meg fra det. Og nå kjenner jeg, og dette var en test, dette er helt faktum, at nå tester jeg lungen min om dette lar seg gjennomføre. Ja. Det er klart, begynner jeg å få ordentlig vondt her i et operasjonsår, så må jeg bremse. Jeg har ikke kjent noe. Jeg tenkte ikke på den lungen min når jeg hoppet nå. Tenkte litt på den i går da jeg hoppet, men ikke nå. Så egentlig så håpet jeg at det skulle gjøre så vondt at jeg ikke skulle hoppe mer, for det er jeg så redd. Men nå er det så gøy, og jeg har solgt utstyret mitt, så nå må jeg kjøpe nytt utstyr. Men det blir ikke for neste år. Espen? Yeah. Hei, jeg heter Espen Onsen. Bor i Haugesund. Jeg har falt sammen i 6-7 år, siden 2016. Ja. Så jeg fatt en tanke om base i mange år, så fant jeg ut at det var rett av å gjøre det på. Så da skal vi ha første turen opp i Kjerag på Exit 6 og steppe av fjellet for første gang. Hvor mange hopp har du fått deg nå? 5. 5 hopp? Yes. Faen, 5 sinnssykt rå hopp. Det blir ikke bedre enn dette her.
Halla, jeg heter Felix Lorentzen, 34 år, bor på Voss, holdt på med basehopping siden 2012, og har 700 basehopp og 900 fallskjermhopp. Har konkurrert, men nå er jeg bare her for å kose meg på Hellebyggen med mine beste venner, og dette er, det er livet, det som skjer akkurat her. Du skal ha det, ja. Ja. Er det tøft å se på den onkel Steinar oppe? Ja. Ja. Du er jo vant med det å si det er broren din som har holdt på med dette i så mange år. Ja, jeg har jo hoppet litt fallskjerm selv, så jeg har jo hengt inn skjerm selv. Ja, ok. Så har jeg et basehopp når Steinar heier meg ut forbi Lysfjordbrunner på utrykningslaget mitt i borattrakt. Så jeg har et basehopp. Så når du står med borattrakt i offentligheten, så har du mest lyst til å hoppe vekk så fort som mulig. Så det gikk fort over kanten. Jeg skjønner den, ja. Mulig. Det går ikke at du hopper da, ja, jeg tenker meg også. Ja. Stemmer, men gjør det noe med deg når de er der? Er det kjekt? Er det litt mer... Ja, jeg må jo... Det er et fint hopp. Ja. Et safe hopp. Så blir det konsentrere seg litt mer da, eller? Ja, jeg trekker litt høyere. Ja, får ikke, ok. Ikke noe tull på kamp. Hvordan har det gått liksom, totalt sett, liksom, altså hele bogen? Ja, det har ikke vært så mye folk. Det, og vi har jo ikke en vrikka ankelgang, sånn hendelsmessig, det har jo vært perfekt. Og vi gjorde 220 hopp eller noe sånt. Og maskineriet, for å si det sånn, alle de som var med og hjalp til, de gjorde jobben sine, det var ingen krasj, liksom, alle er fornøyde. Og med en god avslutning i går, kjempekjekt. Folk var veldig fornøyde. Til vanlige hele bygget, som er veldig mye stress. Ja. Og de har elsket det, så vi vil jo helst ha flere folk, selvfølgelig. Det blir jo andre året på lærer at det er sånn chill ja, for oss. Ja, men de elsker det. Så begynner, da har jeg tenkt litt på 22, oi. Og da er det back in business, kanskje, og da går vi inn i sjokk og blir fullt kjør, vet du. Men det er jo gøy da. På vanlige hele bygget, når det er 300 hoppere her, så går det jo to helikopter i ett, bankene, hver eneste dag der i fire dager. Og da er det, men det er jo egentlig litt chill da også, fordi at da de går opp og så hopper de, og vi kan se forskjellen på nordmenn og de som kommer utdannet fra. Gjerne fra andre siden av kloden, sant? De kommer jo ens æren for å hoppe fjellet. Så de er jo mer på, pakke opp igjen. Mens vi er nordmenn, ja. Mens vi er nordmenn går og syller og liksom, men det er liksom bakgården vår. Det er liksom, vi har jo det hele året. Så det blir en litt annen, ja... atmosfære for de utlendingene, for det er så eksotisk for dem. Mens dette er liksom vår hverdag, egentlig, så det... Hva tenker dere om resten av sesongen nå, da? Altså, ja, det blir spennende nå, for nå begynner jo Norgesferien i uke eller to. Du, nå ser jeg at tyskerne vil nå komme. Jeg har hatt noen dansker. Er det en finsk mann som kom innom? I dag har jeg tre tyske biler, en, to, en her nede. Et par tyske motorsykler som har kommet. Så jeg trenger jo egentlig de for å fylle opp parkeringsanlegget, så blir det ikke nok turister i Norge, altså.
Men et godt tegn at de første utleggene begynner å komme nå da? Veldig godt tegn. De kom med en gang. Første dagen etter var åpen 24. juni, 25. juni dagen etterpå, da kom første to tyskere. En gang. Og en dansk. Okay. Jeg elsker tyskere. Ja. Få det inn. Ja. Mer og mer. Ja, for det som bare har basehoppingen, det blir som å stå på en fot. Det gjør det, så, altså. Så når korona kom, så ble jo liksom den slått under beina på oss, og da... Men neste år da, hva tenker man om det da? Det blir stort, og vi sikter høyt. Av og til bommer vi kraftig, men jeg håper vi treffer neste år. Og det er jo været som er den store stygge ulven da. Nå har vi hatt to år på hva den er fint. Ja, det har vi aldri skjedd før. Men vi tenker jo at det skal bli enda større, og vi skal ha et tema som vi pleier egentlig. At det er en gjennomgangstema. Gjerne. Nå får bygd en større organisasjon, leie inn folk, da vi leier inn DJ og litt sånn forskjellige. Så ja, være aktører i, sånn som JP, han har jo sånn flammeshow, og ja, han er fakir. Og, ja. Ja, så har vi, skal vel ha noe kanskje på toppen? Ja, så på bolster. Ja, ja. På onsdag når vi åpner opp her, eller var tirsdag kveld, at jeg hadde satt i rettssak med myndighetene angående noe bolting og sånn. De tapte. Og så har vi også andre aktører, sånn som så, leverandører av fallskjermutstyr, og de er her og holder pakkekurs og sånn type kurs som er forbi, ja, basekurs, akrobatkurs. Så vi har mange aktører rundt omkring i verden som kommer her og bidrar med å lage en stor festival. Ja, quizkveld. Foredrag og alt sånt. Så tilfellet dårlig vær også, er det lurt. Drømmen min er jo egentlig å lage en stor folkefest ut av det. Ja. Sånn at vi drar inn lokale folk og gjerne litt langveis fra også. At det blir en kjent sak at Helibugi, det er noe som alle kan være med på. Jeg merker det veldig godt når de ikke var der. Det har jo vært de første årene mine her inne. Vi har jo fullt hus når det er Helibugi og masse liv rundt og utsmykt. Nei, så de har jo vært med og sett litt bort på kartet. Ja. Lenge før jeg kom inn i bildet her. I 2022, da er vi på plass igjen. Alle sammen. Håper å se dere der. Hva er det som er best med lysebåten? Det er ingenting som har ringt. Alt er i grunn godt. Jeg er Grete Børgund, jeg arbeider i Risa. Vi kjemper her inne i samme tid som arbeider her inne. Fantastiske plass. Nei, mat, service, folk, natur. Det er liksom bare en god fred, så det senker seg alt. Ja. Enkelt og greit. Ja.
prepare gear to make another climb.